Det her gidder jeg ikke være med. Arman, Arman! I Kina har de utviklet noe de kaller det sosialt kredittsystem. Dette ligner på noe fra spillverden, hvor hver innbygger starter med en personlig sum på 1000 poeng. Summen kan gå opp eller ned basert på hvilke gode eller dårlige handlinger man gjør. Gode handlinger gir plusspoeng, dårlige handlinger gir minuspoeng. Eksempler på god oppførsel er f.x. å ringe foreldre regelmessig eller å hylle staten. Noen eksempler på dårlig oppførsel, gå på rødt lys, røyke offentlig, religion og homofili. Høy poengsum kan gi deg tilgang på lån og bedre helsehjelp. Lav poengsum kan føre til at du mister alt dette, men du kan også miste muligheten til å reise ut av landet. Kina har 54% av verdens 770 millioner overvåkningskameraer, så ikke tro du er trygg noe sted. De følger med på alt du gjør. Og hvem er det vi lurer? Ingen er vel perfekte, og i hvert fall ikke dere. I dag skal dere dermed prøve å gjøre et par uskyldige negative handlinger. Problemet er at det er snitches on every goddamn corner. Ingen må se dere gjøre disse handlingene, da vanker det minuspoeng. Reisen deres går nå til Stortinget, kom dere dit på egen hånd. Dere kan åpne konvolutten foran dere når dere ankommer destinasjonen. Vi teller poeng fra og med nå, så tre varsomt. Fra nå. Fra og med nå. Ok, men skal vi gå da? Skal vi gå til fots? La oss gå da. Vent, er det om å gjøre å få mest minuspoeng eller å få minst minuspoeng? Nei, jeg tror man skal holde seg unna å få minuspoeng. Men jeg vet ikke helt hva det er som gir oss minuspoeng ennå. Jeg kan se for meg at de klikker hvis du går på rødt lys, for eksempel. Ok, må jeg si sånn. Haha, fuck myndigheten i Norge da. Jeg tar sterk avstand på dette. Men må vi gå og smile nå hele veien? Altså, hva er greien? Ja, la oss gå rundt og smile. Er dette overgangsfelt? Okay. Vær så god, vær så god. Skal vi bare... Vær så god, ikke noe problem. Der føler vi dreit oss. I don't like this. I like to be free. Annika, det kommer jo over. Hun blir jo helt rebell. You fucking rebel. Men skal vi liksom som lag legge opp en takt? Liksom, skal vi gå for å vinne dette? Ja, ja. For jeg føler at noen tar det oppgaven litt useriøst. Og dere må huske på at vi er et lag. Og dere må huske at det dere gjør også ut av meg. Hallo, hallo, hallo. Ringer du faren din nå for å få plusspoeng i oppgaven? Ja, jeg tenkte at det hjelper å ringe faren sin. Gratulerer med dagen. Det er en smiske faren på laget. Gratulerer med dagen, glad i deg. Jeg hadde... Hils. Men vi er jo på lag, hvorfor blir du kvann? Han har bursdag. Er det lov å være gay i Kina? Har jeg allerede tapt? Ja, vær så god. Høyre side. Hæ? Det er masse plass. Hvem bekommer? Vi skal ikke forstyrre. Skal vi ikke kjøpe bolett? Jo, jo. Hva på? Gay som gøy. Nei, nei, nei. Nå må du ta på det. Slitsomt å gå opp hele veien her. Veldig slitsomt. Ja? Det var heis. Ja, ja. Takk Gud for det! Nå er vi jo på Stortinget. Jeg tenker vi skal være lovlydige folk og vente til Stortinget. I would take no chances. Jeg er allerede homofil. Er du enig? Jeg er helt enig. Da. Ingen skriker bombe. Hvorfor så du på meg når du sa bombe? Chris, what the fuck? Det er ganske mange overvåkningskameraer her også. Ah, endelig er vi fremme på Stortinget. Ah. Men det betyr også at vi kan åpne på flytten, ikke? Yes. Alle handlingene i dette brevet er straffbare i Kina. På ekte. Gå på rødt lys. Sløse penger på ubrukelige ting, røyke offentlig, spise usunt, protestere mot staten, utøve religion, spre rykter på internett. Dere skal nå utføre dem, uten å bli sett av folk på gaten. Dere har én time på dere, lykke til. Så vi må gjøre disse tingene. Vi er nødt til å gjøre det. Uten å bli sett. Uten å bli sett. Fordi hvis vi blir sett, da blir vi snitchet på. Og da mister vi poeng. Ok, jeg skjønner. Okay, la oss ta noe vi kan gjøre nå, så vi kan starte. Gå på rødt lys uten vitner. Ja, men det er jo folk overalt. Så vi må jo distrahere da. Så for eksempel... Først får ikke distrahere! Skal vi gå til å bare rope utenfor Grand Hotel? Ja, la oss gå. Nei, vi går på rødt lys! Var det noen som så det? Han sjåføren så det. Ingen så dem! Hvem er det dere skal distrahere? Hvordan skal... Jeg skal vise deg nå. Hva er planen? Jeg skal krangle med han. Men hva skal jeg gjøre da? Da må du gå over den veien. Ja, lite gruppemøte her nå. Hva skjer? Lite gruppemøte. Dere klarer ikke å distrahere alle mennesker. Jo, bare se. Der bortifra. Vi er skuespillere, vi kan få til hva som helst. Hvis vi skal distrahere alle menneskene på Karl Johan og lage en veldig stor scene, da blir jeg flau. Planen. Ah, nå ble det grønt der. Vent litt. Nå er det grønt. Vent litt. Kanskje du faller? Okay, eller noe? Ingen ser meg nå. Jeg tenkte jeg skulle bare skrike eller noe. Å, skrike? Men sånn det er masse... Du skriker, jeg faller. Ja. Nei. Du, okay, skriker. Jo. Ok. Er du klar? Ja. Voff!
Gikk det greit? Åh, Gud. Jeg måtte fått å falle. Bare blodtrykksfall. Går det bra? Blodtrykksfall. Kom, kom, skal jeg hjelpe deg. Kom, kom, vi går og tar en kopp kaffe. Ja, kom, kom. Men det sugner, da blir det rent bare her. Fort. Bare her, nå er det rent bare her. Alt er for ingenting. Hæ? Null vitner. Null vitner. Nå tenker jeg sånn, jeg har lyst til å ta igjen. Jeg har veldig lyst til å utøve religion. Mm-hmm. Ja. Og jeg har veldig lyst til å ha en plan for å gjøre det. Skal du be da, eller? Ja, et eller annet religiøst. Bak en buss? Hva er det hvis vi går inn der? I denne parken kan man gjøre litt av hvert. Ja, men nå er det jo støtt. Vi skal jo vente på oss. Ja, vi lat som ingenting. Oppfør dere helt normalt. Velkommen. Til dagens... Her skal det være messe. Skal vi rase gjennom fader vår? Er det det som er greien? Ok, nå ser vi bare ut som narkomaner, så det er bra. Ok. Skal vi ta fader vår? Ja. Men jeg kan bare på nynorsk. Jeg tar med på nynorsk. Ok. Fader vår, du som er i himmelen. Latt navnet ditt heiligas. Latt riket ditt komme på jorda så som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skuld som vi har forlet våre skulder. Ta oss igjennom, Annika. Frelse oss ut i freisen, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makten var her. Amen. Amen, amen. Wow, fant du den, eller? Vi fant noe her. Fant du? Mistet mobil. Ja, vi fant noe her. Jeg føler det gikk ganske greit, det. Det gikk fint, den. Ingen som fikk med seg det, det. Bing-chilling. Så vi går inn på Jodel? De kan ikke spore opp Jodel, for det er ikke noen bruker. Skal vi legge ut noe om Mats Hansen, kanskje? Jeg vet ikke. Flere her som fikk klamma av Karsten Blomvik. Kan du ikke si så igjen i huset om Mats Hansen holder hender, i stedet for yes. Det er mer... Mats Hansen, hold det. Henne på Karl Johan. Og så for eksempel, what? Spørsmåltegn? What? Hæ? Sjukt. Sånn, kjendis-Norge. Ja. Så Jenny Huse og Mats Hansen holder hender på Karl Johan. Du har dysleksia. Ok, hva vil dere gjøre nå? Skal jeg gå og kjøpe røyk? Ja. Så kan dere så luske litt utenfor. Ja, ja, ja. Og så kan jeg distrahere litt folk. Ja. Bare chilleren, vi skal kjøpe en pakke røyk. Bare må den litt opp. Men kan du ikke se på røykpakka når du gir den til oss? Bare ta røykpakka uten å se på den, så gi den til oss uten å se på den. Dette tiltrekker veldig mye oppmerksomhet, og det var så god stemning. Det er som folk ser, så hyggelig. Liksom. Og så scan den. Ikke se på pakka. Alle ser veldig stilt. Alle ser. Hørte om Jesus. Nei, det var utover religion. Scanne den, og så gi den til meg. Skal jeg putte den i lomma? Passer dere på, eller? Så alle bare ser hit. Så har vi tenkt å gjøre litt magi. Så, takk. Keep dancing. Ikke sant? Perfekt. Ingen så det. Det er funket. Må være gutt nå, da. Marshallah, salam, det er bra sjokken. Det er ikke noe med meg, takk. Men nå har vi røyken. Nice! Men vi hadde ikke forstykker. Men hadde vi lighter? Kan jeg kjøpe lighter? Røyke offentlig. Ikke bare er det en greie her, men også jævlig trash. Men ingen skal se det. På en offentlig plass? Det der er en offentlig plass. Ser ut som vi skal røyke hasj eller noe? Ah, det er gøy. Og jeg røyker ikke engang, jeg. Det er det verste. Det er bare fordi han sa at han har sluttet å røyke. Og han har ikke røyket på ett år, så sa jeg greit, da skal jeg ta hjem for dagen. Det er jævlig nasty å røyke. Jeg hater det. Hvorfor kjøpte jeg en hel pakke, egentlig? Hva faen skal jeg med en hel røyke? Fitt opp. Jeg har ikke gjort noe kriminelt. Bing-chilling! Lurer på hvordan det går med ryktet vårt. Har vi fått noen likes, eller bro? Han ble slettet. Hovedrollen jeg alltid elsker, er han. Han ble fjernet. Hvorfor det? Jo, kanskje fordi det var et usant rykte? Fordi... Har noen kontanter? Ja. Hvor mye trenger du, bro? Jeg har det. Har du noen mynter? Ja, det var det jeg tok ut. Går det med mynter på deg? Ja, men det er bra! Bruk den på doing, og så går ikke vi på do. Og så går vi ikke på do! Vi må passe på at vi ikke har noen vikten der, da. Halla! Tar han mynt? Ja. Opptatt. Oi, det er noen driter der. Ledig. Hvor putter du... Det, hvis du står på andre siden, Kristoffer, så tetter du igjen der. Og så tetter du helt igjen, så helt utsatt. Sånn, ja. Later vi som vi går inn. Åh, det var deilig å være på do! Nå er jeg drette. Veldig bra jobba. Nei, der er politiet. Vær forsiktig. Men døren har ikke gått igjennom. Var det greit, eller Krins? Det er veldig suspekt ut.
Binge-eating. Vi har å spise usunt. Spise usunt. Og protestere mot staten. Mm. Okay, skal vi protestere mot staten først, og så gå og spise noe usunt? Ja. Okay. Men da vi later med at vi turister, og jeg kan ta et bilde av dere og sånn. Let's go incognito. What is this? Good. Take photo. Vi. Oh. Wow. Boom, boom. Utrolig hvilke avgjørelser som tas rett bak disse veggene. Nå skal de prøve. Smile. Wow. Gay couple på tur. Okay. Sånn. But our surrogate. Å, smil! Tourist. Pardon me. Nei til staten. Nei til staten. Og så foten. Nei til staten. Tår dere sammen? Jonas. Er det mulig å få mer penger? Og hvorfor er bussen så dyr? Hvorfor? Hvorfor er bussen så dyr? 39 kroner er det blitt. Det er bensin. Nei, ikke på vi har gjort sånn. Herregud, very nice pictures. Very nice pictures. So this is where decisions are made? Det. Very fascinating. Binge-eating. Ok, nå har vi en rødt på lys. Uh-huh. Ja, check. Sløse penger. Done it. Røyke offentlig. Check. Protestere mot staten. Check. Utøver religion. Check. Spre rykte på internet. Check. Vi mangler bare å spise usunt. Hva skal vi spise da? Freie ligger rett der. At ikke det er kuten for denne butikken her. Hallo. Oh! Ok. Ok. Kan du stå inne i hjørnet her da? Loki. Jeg kan klikke den opp inni jakka mi. Ja, gjør det da. Hvor er du nå, Annika? Oh, du nå skal snike den opp under her. Oh, ja. Såpass, ja. Hva skjer der? Oi. Inni min kusje. Kusje, kusje. Takk for det. Nå har jeg den i hånda. Hei, hei. Hei, hei. Okay. Ja, oh, nice. Det er bare gøy. Når Annika tenker, så ser det ut som hun bæsjer opp. Hvordan vet vi at hun ikke gjør det sånn? Da er vi good, da. Vi har gjort alt. Jeg synes det var så fett, jeg. Vi nailet det. Ja, men det var noe med den der greia med at vi måtte liksom luske oss litt rundt. Ja. Og jeg følte meg som 15 år nesten. Mm. Men tenk dere at det er sånn her de lever i Kina? Ja, jeg må innrømme at jeg synes det var litt slitsomt, ja da. Mm. Men samtidig så er det jo en del ting som er morsomt å gjøre når det er ulovlig. Ja. Så man spiser sjokolade utenfor sjokoladebutikken. Og den smakte dødsgodt. Det har aldri smakt en så god Kvikk Lunsj. Ja, ja. Men er vi ikke så heldige som får lov til å bo i det landet her? Vi kan liksom leve sånn som vi vil. Sånn. Gjøre hva vi vil, når vi vil, hvordan vi vil. Uten at du måtte slippe å altså, ikke kunne ta tog. Unnskyld deg for det. Ja. Du er så slutt woke, Anna. Ja, jeg du er skikkelig woke, sagt. Jeg vet det. Stay woke. Stay woke. Stay woke.